Jeg heter Trøndur Djurås. Jeg føtter i Havn som halve kalfringer og i 1908-valtrush. Jeg gifter vi Unn Hildeberg og eier bøttene Janus, Dava, Bar og Saljo og abbadassene Emmo. Jeg ubyggvinn journalist, men har vi eisen lise tidsi historisk ubyggvinn i samfunnsvisende og lise en part av alt og menningavisende vi Roskilde Universitetssenter. Her i Noksnegg har arbeidet i Milaheimen, ved å skifte stjåri i Sjøman på Førja. Her så i tjei år fra 2000 til 2006, ved menninger stjåri i Førja Tele, og et skift i eisen stjåri i Televarten, som var døttefella, skjøtta Førja Tele. Her så igjen 2006, ved uverksettere, holdt det kallet det, og selv om vinnerrekende, røyne jeg bytja sindre av vinnerløy oppe her i Førjen og sindre ut i heim i eisen. Det kjem til frøytøy, så har vi ikke haft så grunn av frøytøy, men alt som jeg har haft med store AHA har vært til at jeg vil bytja opp frøyskolen i Havn, som vi løt nere velbastan. Her er snill å være styrsformer i fyra år. Jeg stilte opp for fremsøkken, tog jeg har en sånn farfangt av vogn om at mine bøten kunne si av hvem om noen år. Pappa, det var godt at du var en av timen som var vi til å gjøre samfunnet og mer frøylig, mer fralst. Meira tøyarhøskande og betre og meira spennande til okkur at byggva og virskoi. Jeg halte til at framsøk må sitta vi bore hvis det skal etnast til fulna. Jeg kan ikke ha fotel hjärsta innenfor öllund heimund malen som framsøkken hever av sunne dagskra. Men sjåan det kanskje okkur som fyller sin veir nokkur anna. Til dømes har vi øyrestorvann Ahoa og i tøyre rujtjusattal i støvne. Jeg har eisen en veldig stor AHO i at få dette samfunnet til at kanskje være sindu mer tålent, sindu mer fjellbrøtt, sindu mer tryggerhøyskande enn det er det. Det som eisen gjør min stor AHO til er den vinnelige vøksten. Jeg mener vi i førren har sere store mødager, for jeg får nekk mer bort i ord, bæg okkar nottur tilfunnsje, men eisen okkar menneskelige tilfunnsje. Til dømes halte jeg at førren har nekk til største sjåvinnvidanene i verden. Og jeg vet om noen sivile røyndene, som man sier, at det står AHO for dem. Så jeg halte til at vi eier kunne få nekk mer vinnerløyv bort til ur disse røyndene. Og til nekk som til dømes kunne komme til størst gagn ut om landet, i Sore, i Klaksvik og Ærestane, og ikke bare i Mistjærøysen.